Leksjon 1. Ompolstring av møbler. Har du vurdert å trekke om den gamle stolen? Ja, det gjorde jeg. Det er en fin måte å oppdatere utseendet til møbler på. Nøyaktig. Det kan utgjøre en betydelig forskjell uten å måtte kjøpe nye deler. Jeg elsker ideen om å gi gamle møbler et friskt nytt liv. I tillegg kan du velge stoffer som passer perfekt til din nåværende innredning. Det er sant. Det er som å tilpasse møblene dine for å passe din stil. Jeg lurer på om det finnes noen lokale verksteder for ompolstring. Det ville vært gøy. Å lære en ny ferdighet mens du er kreativ høres flott ut. La oss se på det sammen. Det kan bli et givende prosjekt. Leksjon 2. Treningsrutine. Perfekt. Hvor ofte har du tenkt å gå på treningsstudio? Jeg satser på minst 3 ganger i uken for å holde meg konsekvent. Det høres ut som en solid plan. Konsistens er nøkkelen til å se resultater. Nøyaktig. Jeg ønsker å bygge en rutine som jeg kan opprettholde over tid. Har du tenkt på hvilke typer treningsøkter du vil fokusere på? Ja, jeg vil gjerne blande cardio med litt styrketrening for balanse. Det er en flott tilnærming. Det vil hjelpe deg å bygge utholdenhet og tone muskler. Jeg er spent på å komme i gang og følge fremgangen min underveis. La oss sette noen mål sammen for å holde hverandre motiverte. Leksjon 3. Bærplukking. Vi hadde det så flott å plukke ville bjørnebær under turen vår. De deilige kakene og peene vi laget etterpå var så verdt det. Absolutt. Det er ingenting som friske bær i en dessert. Jeg elsker hvordan sødmen til bjørnebærene virkelig skinner gjennom. Og det beste er at vi plukket dem selv. Ja. Det gjør at godbitene føles enda mer spesielle. Jeg kan ikke vente med å gjøre det igjen neste sesong. Jeg også. Vi bør utforske flere turstier etter andre ville frukter. Det er en fantastisk idé. Det blir et eventyr hver gang. Leksjon 4. Treningsrutine. Jeg starter vanligvis treningen med 10 minutter med tøying for å varme opp. Det er en smart tilnærming. Stretching er så viktig for å forebygge skader. Nøyaktig. Etter det trener jeg cardio i ca. 30 minutter. Det høres ut som en solid rutine. Hvilken type cardio foretrekker du? Jeg liker å løpe på tredemølle, men jeg blander meg i sykling noen ganger også. Stor variasjon. Det holder ting interessant å jobbe med forskjellige muskler. Sikkert. Jeg opplever at å bytte opp hjelper meg å holde meg motivert. Jeg er enig. Det er fint å ha forskjellige alternativer for å holde treningsøktene friske. Hva med deg? Hvordan ser treningsrutinen din ut? Leksjon 5. Festinvitasjoner. Det høres flott ut. Skal vi invitere alle til samlingen? Sikker? La oss sende ut invitasjonene denne uken. Jeg kan lage en liste over alle vi ønsker å invitere. Perfekt.
Jeg hjelper til med ordlyden av invitasjonene. Kjempebra. Vi bør gjøre det klart om dato og sted. Ja. Og vi bør nevne om de trenger å ta med noe. God idé. Det vil hjelpe alle med å forberede seg til arrangementet. Jeg gleder meg til å se alle sammen igjen. Jeg også. Det blir en morsom tid å ta igjen alle. Leksjon 6. Utsjekkingsordninger. Ja, vi kan ordne det for deg. Nå vil du sjekke ut? Jeg foretrekker en sen utsjekking hvis mulig. Det burde ikke være noe problem. Hva med klokken 13? Det fungerer perfekt. Det gir meg tid til å pakke uten å forhaste meg. Stor. Jeg noterer det i reservasjonen din. Takk. Jeg setter stor pris på fleksibiliteten. Det er vår glede. Vi ønsker å sikre at du får et komfortabelt opphold. Jeg gleder meg til besøket mitt. Du vil nyte det. Vi sørger for at alt er klart for deg. Leksjon 7. Sunnere alternativer. Jeg har prøvd å finne sunnere alternativer i kostholdet mitt i det siste. Det er et flott mål. Hvilke endringer vurderer du? Jeg tenker på å erstatte sukkerholdige snacks med frukt og nøtter. Det er et smart valg. Har du prøvd noen nye oppskrifter? Ja, jeg lagde en quinoa-salat som var forfriskende og mettende. Det høres deilig ut. Det er flott å utforske nye sunne alternativer. Jeg ønsker også å inkludere flere grønnsaker i måltidene mine. Det er viktig. Har du tenkt på å lage mat? Jeg har. Det kan spare tid og hjelpe meg å holde meg til min sunne spiseplan. Leksjon 8. Folkerett og politikk. Jeg har lest om hvordan noen saker fortsatt er et brudd på folkeretten. Ja, og det krever ofte politiske løsninger for å løse dem. Hva tror du er hovedutfordringene for å løse disse problemene? Politisk vilje og samarbeid mellom nasjoner er avgjørende faktorer. Det er frustrerende når land prioriterer sine interesser fremfor globale avtaler. Absolutt. Internasjonalt diplomati spiller en betydelig rolle i disse situasjonene. Hvordan kan opinionen påvirke politiske beslutninger i disse sakene? Sterk offentlig påvirkning kan presse regjeringer til å ta grep. Det er sant. Bevissthet og utdanning er nøkkelen til å fremme endring. Leksjon 9. Beslutningstaking og ansvar. Jeg har tenkt på hvordan beslutninger påvirker vårt ansvar på arbeidsplassen. Det er et interessant perspektiv. Hva mener du med det? Ledere må stille spørsmål ved kriteriene for å vurdere sitt ansvar. Nøyaktig. Klare retningslinjer kan bidra til å sikre ansvarlighet. Hvordan kan vi forbedre beslutningsprosessene våre i teamet? Å oppmuntre til ulike meninger kan føre til mer informerte beslutninger. Det høres gunstig ut. Bør vi også stille klare forventninger til rollene våre? Absolutt. Klarhet hjelper alle å forstå sitt ansvar bedre.
Jeg vil foreslå en teamworkshop om dette emnet for å forbedre våre beslutningsevner. Leksjon 10. Strandaktiviteter. Det er fantastiske strandaktiviteter. La oss planlegge en tur snart. Ja. Jeg gleder meg til å slappe av ved havet og nyte litt sol. Nøyaktig. Vi bør inkludere noen strandturer og svømming i reiseruten vår. Det høres perfekt ut. Jeg elsker følelsen av sand mellom tærne. Jeg også. Det er så forfriskende å ta en spasertur langs kysten. Og vi kan ta med en piknik og nyte mens vi er der. Flott idé. Det vil gjøre dagen enda morsommere. La oss sjekke været for de beste dagene å gå. God plan. Jeg gleder meg til å rømme til stranden. Leksjon 11. Finne riktig passform. Ja, det gjør vi. La meg vise deg noen alternativer. Disse er lette og perfekte for sommeren. Jeg tror jeg har funnet favorittparet mitt allerede. Det er kjempebra. Komfort er nøkkelen når du velger sko. Absolutt. Jeg vil ha noe jeg kan ha på meg hele dagen uten ubehag. Nøyaktig. La oss sørge for at de passer godt før vi bestemmer oss. God idé. Jeg skal prøve dem og se hvordan de føles. Jeg er spent på å se hvilke du velger. Takk. Å finne den rette passformen gjør hele forskjellen. Leksjon 12. Måltidsingredienser. Hvilke ingredienser kommer til måltidet mitt i kveld? Jeg er spent på å finne ut. Smaken er så mye bedre enn det du finner på en restaurant. Hjemmelaget mat er det beste. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det er noe spesielt med å lage mat med ferske råvarer. Ja, og jeg har brukt lokale råvarer, som forbedrer smakene og støtter samfunnet vårt. Det er fantastisk. Å vite hvor ingrediensene kommer fra gjør et måltid enda morsommere. Absolutt. I tillegg kan det lage mat sammen være en morsom opplevelse. Jeg gleder meg til å se hva du har forberedt. Jeg er sikker på at det kommer til å bli deilig. La oss komme i gang. Jeg tror du vil elske smakene vi skal lage sammen. Jeg gleder meg til å nyte hver bit av vårt hjemmelagde mesterverk. Leksjon 13. God hvile. Definitivt. Jeg er her i noen dager, så det er viktig å få en god hvile. Det er sant. Hvile er viktig, spesielt når du har en travel timeplan foran deg. Høyere. Jeg vil sørge for at jeg er energisk for alle aktivitetene vi har planlagt. Og det er lett å overse hvile når det er så mye å se og gjøre. Nøyaktig. Jeg tror en god natts søvn vil hjelpe meg å nyte alt mer. La oss sørge for å balansere tiden vår mellom å utforske og slappe av. Flott idé. Kanskje vi kan planlegge litt nedetid mellom våre eventyr. Jeg er alt for det. Litt avslapping kan gjøre hele forskjellen. Absolutt. Tross alt handler det om å nyte opplevelsen, ikke bare å skynde seg gjennom den. Leksjon 14. Community College Experience. Jeg har lest om institusjoner som er litt midt mellom en høyskole og et universitet.
Det er interessant. Hva er hensikten med denne typen institusjoner? De tilbyr ofte en blanding av yrkesopplæring og akademiske kurs. Det høres gunstig ut. Det gir studentene flere muligheter for utdanningen sin. Nøyaktig. Denne typen institusjoner er vanlig i mange land. Jeg kan se hvordan det vil imøtekomme ulike læringsstiler og mål. Ja. Det lar studentene fokusere på praktiske ferdigheter samtidig som de forbereder seg på videre utdanning. Det er en flott tilnærming. Det bidrar til å bygge bro mellom videregående skole og universitet. Jeg synes flere steder bør vurdere denne modellen for utdanning. Leksjon 15. Shakespeares visdom. I det store krigsskuespillet av Shakespeare sier Henry V at det er en god sjel i ting. Det er et dypt sitat. Hva tror du det betyr? Jeg tror det antyder at selv i vanskelige situasjoner er det håp. Absolutt. Å finne godhet kan hjelpe oss å navigere i tøffe tider. Det er en påminnelse om å se etter den lyse siden, uansett omstendigheter. Ja, og det perspektivet kan virkelig endre hvordan vi møter utfordringer. Shakespeare hadde en måte å fange dype sannheter i verkene sine. Hans skuespill er fortsatt relevante selv i dag, tror du ikke? Definitivt. De gir innsikt i menneskets natur og motstandskraft. Leksjon 16. Pausetid. Jeg har funnet ut at produktiviteten virkelig forbedres når jeg tar regelmessige pauser. Absolutt. Jeg angir påminnelser om å ta pauser under arbeidet mitt også. Det hjelper å gå bort et øyeblikk og rense tankene. Nøyaktig. Jeg føler meg uthvilt og klar til å ta fatt på flere oppgaver etterpå. Har du en favorittaktivitet du gjør i pausene? Jeg liker å ta en kort spasertur eller ta noen strekk for å få ny energi. Det høres flott ut. Jeg kan prøve litt stretching neste gang. Det burde du. Det hjelper virkelig å lette spenningen i kroppen din. I tillegg gir det deg en sjanse til å puste og tilbakestille fokus. Leksjon 17. Shopping for familien. Jeg pleier å handle hver uke for å kjøpe mat til familien min. Det er smart. Får du en handlekurv fra forsiden av butikken? Ja, jeg tar tak i en vogn og skyver den rundt i gangene. Det gjør det lettere å bære alt, ikke sant? Definitivt. Jeg får plass til så mye mer i en vogn enn bare å bære baget. Hva slags mat pleier du å kjøpe? Jeg prøver å få i meg en blanding av frisk frukt, grønnsaker og pantrystifter. Det høres balansert ut. Planlegger du måltidene dine på forhånd? Det gjør jeg. Det hjelper meg å vite hva jeg skal kjøpe og reduserer avfall. Leksjon 18. Finne transport. Avhengig av avstanden bestemmer jeg meg ofte for om jeg skal ta buss eller tog. Hvordan finner du vanligvis ut hvilken du skal ta? Jeg sjekker kollektivtrafikkappen på telefonen min for de beste alternativene. Det er praktisk. Foretrekker du det ene fremfor det andre? Jeg liker tog for lengre avstander, de er vanligvis raskere. Det gir mening. Busser er imidlertid bra for kortere turer.
Nøyaktig. Dessuten stopper de ofte nærmere målet mitt. Har du noen tips for å navigere kollektivt? Sjekk alltid timeplanen og planlegg fremover. Det sparer mye tid. Leksjon 19. Bilbevegelse. Har du noen gang tenkt på hvordan en bil beveger seg? Ja. Det er fascinerende hvordan dreiebevegelsen i en aksel kobles til hjulene. Høyre. Når hjulene går, beveger bilen seg fremover. Det er utrolig hvordan alle delene fungerer sømløst sammen. Nøyaktig. Motoren driver akselen, og alt er synkronisert. Vet du hvor mange komponenter som er involvert i denne prosessen? Det er ganske mange, som girkasse og drivaksel. Hver spiller en avgjørende rolle i bilens bevegelse, gjør det ikke? Absolutt. Det er et strålende system av mekanikk på jobb. Leksjon 20. Hjertefrekvens og bevegelse. Har du lagt merke til hvordan pulsen øker med bevegelse? Ja, det er interessant hvordan kroppen vår reagerer på aktivitet. Nøyaktig. Hvor kan jeg lære mer om dette fenomenet? Du kan sjekke nettressurser eller besøke et lokalt bibliotek. Det er en god idé. Jeg er nysgjerrig på hvordan trening påvirker helsen vår. Det er nok av artikler og bøker om trening og helse. Jeg skal begynne å se etter noen anbefalinger i dag. Stor. Å forstå kroppene våre kan motivere oss til å holde oss aktive. Absolutt. Kunnskap er et kraftig verktøy for en sunn livsstil. Leksjon 21. Beskytte jorden. Det er avgjørende at vi utdanner andre om å beskytte jorden. Absolutt. Mange mennesker skjønner ikke hvordan små handlinger kan gjøre en forskjell. Ja, selv enkle endringer i daglige vaner kan ha stor innvirkning. Hva er noen måter vi kan fremme dette budskapet på? Vi kan organisere fellesoppryddingsarrangementer eller workshops. Det høres ut som en fantastisk idé. Å engasjere samfunnet er nøkkelen. Vi kan også bruke sosiale medier for å spre bevissthet. Nøyaktig. Deling av informasjon på nettet når ut til et bredere publikum. Sammen kan vi inspirere flere mennesker til å ta vare på planeten vår. Leksjon 22. Flyplassnettverk. Hvis du prøver å koble til Wi-Fi på flyplassen, er det ganske enkelt. Ja, bare gå til enhetens innstillinger og velg flyplassnettverket. Nøyaktig. Når du er koblet til, er det enkelt å surfe på nettet. Bruker du ofte Wi-Fi på flyplassen når du reiser? Det gjør jeg. Det er nyttig for å sjekke flystatuser og e-poster. Sikkert. Bare sørg for å bruke en VPN for sikkerhet. Godt poeng. Sikkerhet er viktig ved bruk av offentlige nettverk. Jeg minner alltid vennene mine på å være forsiktige på nettet. Det er flott å holde kontakten mens du er smart på sikkerhet. Leksjon 23. Shoppingopplevelse. Jeg dro til et varehus i nærheten nylig. Og virkelig? Hvordan var opplevelsen?
De hadde et stort utvalg av varer, noe som var spennende. Det høres gøy ut. Fant du noe spesielt? Ja, jeg plukket opp noen ting jeg har trengt en stund. Det er alltid tilfredsstillende å finne det du leter etter. Definitivt. Dessuten elsker jeg å utforske nye produkter. Shopping kan være en så fin måte å tilbringe dagen på. Jeg er enig. Det er enda bedre når du finner gode tilbud. Leksjon 24. Bybesøk. Hvilke byer har du besøkt så langt? Jeg har vært i New York, Chicago og London. Det er fantastiske steder. Hver har sin egen unike stemning. Absolutt. New York er så levende og full av energi. Og Chicago har så vakker arkitektur og en rik historie. Ja. London tilbyr en blanding av moderne og tradisjonelle opplevelser. Det høres ut som du har hatt noen utrolige eventyr. Det har jeg virkelig. Å reise åpner øynene dine for nye kulturer. Jeg håper å besøke disse byene en dag og utforske dem også. Leksjon 25. Hold deg i form. Å holde seg i form kan være en fantastisk måte å slippe seg løs og nyte livet på. Absolutt. Jeg elsker å prøve nye aktiviteter for å holde meg aktiv. Hva liker du å gjøre for å holde deg i form? Jeg liker veldig godt å danse. Det er en morsom måte å trene på. Det høres ut som en eksplosjon. Jeg skal definitivt prøve det. Det burde du. Det er en fin måte å uttrykke deg selv og holde seg frisk. Jeg setter pris på oppmuntringen din. Kanskje vi kan danse sammen en gang. Det vil jeg gjerne. Det hadde vært så gøy å dele den opplevelsen. La oss planlegge en danseøkt snart. Leksjon 26. Valutaveksling. Jeg hørte at du planlegger å reise til Japan snart. Ja, det er jeg. Selvfølgelig må jeg bytte litt valuta. Hvor mye yen vil du bytte? Jeg tror jeg starter med rundt 10 000 yen for mine første utgifter. Det høres ut som en god start. Har du sjekket valutakursene? Det gjorde jeg, og de virker ganske gunstige akkurat nå. Stor. Det er alltid smart å holde øye med disse prisene. Absolutt. Jeg vil være sikker på at jeg får den beste avtalen. Trenger du hjelp til å finne et godt utvekslingssted, er det bare å si ifra. Leksjon 27. Historiske perspektiver. Det er fascinerende hvordan folk så på gull tidligere. Ja, noen indere mente at gull måtte være mat for europeere. Nøyaktig. Den viser hvordan ulike kulturer tolker verdi. Det er trist å tenke på at folk ble drept på grunn av slike misforståelser. Det er sant, og mange fantastiske kunstverk ble også smeltet ned. De tapte skattene forteller så mye om historie og kultur. Det gjør de virkelig. Det er viktig å lære av tidligere feil. Absolutt. Å forstå historien hjelper oss å unngå å gjenta den.
La oss dele denne kunnskapen med andre for å oppmuntre til bevissthet. Leksjon 28. Unnskyldninger og hjelp. Jeg håper alt er i orden med romsituasjonen din. Jeg beklager det, det var ikke min intensjon å skape problemer. Ingen bekymringer. Jeg tar med en hårføner til rommet ditt umiddelbart. Takk. Jeg setter stor pris på ditt raske svar. Det er ikke noe problem i det hele tatt. Jeg vil sikre at du har det komfortabelt. Din hjelp betyr mye for meg, takk igjen. Selvfølgelig. Hvis du trenger noe annet, bare gi meg beskjed. Jeg vil. Det er hyggelig å vite at jeg har din støtte her. Alltid glad for å hjelpe. Nyt resten av oppholdet. Leksjon 29. Fellesskapsstøtte. Jeg har tenkt på sykehusene og de syke barna i området vårt. Ja, og hvordan vi kan ta opp miljøhensyn sammen. Nøyaktig. Samfunnstilskudd kan virkelig hjelpe oppsøkende innsats. Det er en fantastisk idé. Vi bør foreslå en plan for samfunnet. Jeg er enig. Det er viktig å støtte både helse og miljø. Vi kunne organisere arrangementer for å øke bevisstheten og midler. Flott forslag. Det vil engasjere flere i vår sak. La oss begynne å brainstorme ideer for vårt oppsøkende program. Jeg er spent på å se hvordan vi kan gjøre en forskjell sammen. Leksjon 30. Befolkningsinnsikt. Visste du at London har rundt 12 millioner mennesker? Ja, områdene rundt inneholder flere millioner til. Det er utrolig hvor tett befolket det er, spesielt i sentrum. Absolutt. London var den første byen i den moderne verden som nådde denne størrelsen. Det må være utfordrende å forvalte en så stor befolkning. Definitivt. Byplanlegging spiller en stor rolle for å opprettholde orden. Jeg vil gjerne lære mer om hvordan de håndterer transport og ressurser. Det ville vært interessant. Det er så mange faktorer å vurdere. La oss utforske dette emnet videre, det kan føre til gode diskusjoner.